Jeg prøvde å gi et bilde av situasjonen i store byen. Noe mer er ikke å si, diktet er nok så tydelig om det vi er inne i dag. Det kjøres i en rulletrapp, ingen spør oss. Opp og ned, opp og ned. Helt lydtette er bare cellen og forhørsrommet. Ja, det er litt hardt diktet det her.